quelli che abbiamo salvato 3 giorni fa che devono andare a Roma. E allora mi sono andato da fare la nostra... Era una ragazza? L'ultimo che abbiamo salvato. Bravo. Bak stengte porter det en han ønsker å møte. Henne som han reddet opp av vannet i siste liten. Om enn bare for å få vite hva hun heter. Gli occhi sgranati. Tre notti che non dormo, scusate. E poi devo stare qui fuori ad aspettare, all'elemosinare per avere notizie di questa ragazza. De fleste som kom fra havariet i live ble reddet av vanlige folk. Nå blir de holdt inne på et stengt mottak. Her det plass til 250 mennesker, men for tiden huser det over 1000. Utenfor det mange som har behov for svar på hvordan det kunne gå så galt med flyktningebåten som kantret for 3 dager siden. Den lille øya Lampedusa ligger bare 20 mil fra Afrikas kyst. Å søke asyl her kan bli inngangsporten til et bedre liv i Europa. Selv om de vant til båtflyktninger her, var hendelsen denne uka noe som rystet det lille øysamfunnet. Båten med over 500 mennesker ombord fikk motorstopp bare 1 kilometer fra land. 2 fiskebåter var i området, men hjalp dem ikke. Ifølge italiensk immigrasjonslov det straffbart å hjelpe folk fra et havarert skip. Først når flyktningene havner i vannet kan de reddes. Det gjør ferden over havet i en gammel farkost enda mer utrygg. Hun har øverste ansvaret på øya og ser fortvilelsen blant dem som kommer ukentlig. Lampedusas ordfører mener båtene vitner om hvorfor immigrasjonslovene må endres. Flere tusen har kommet hit til i år, til den lille øya med 4500 fastboende. Hun opprørt over at de blir stående alene med ansvaret for flyktningene som strander her, men misliker også den italienske immigrasjonsloven. L'immigrazione clandestina, l'introduzione del reato di immigrazione clandestina nel nostro paese è una delle vergogne più indegne e che andrebbe cancellato subito. Il Mediterraneo è un cimitero e queste migrazioni nel Mediterraneo hanno mietuto un numero di vittime insopportabile. Drømmen om Europa har kostet mange menneskers liv. Dette den illegale innvandringens pris. De la livene sine i menneskesmuglernes hender fordi det var eneste mulighet til å nå målet sitt. I den havarerte båten på havbunnen ligger dobbelt så mange døde. I går tok venner og familie til de døde farvel. Også han som reddet den siste overlevende kvinnen fikk være med. Sono riuscito a vedere la ragazza. Sì, si chiama Luam, ha 24 anni. Han glad for at han omsider fikk truffet kvinnen han reddet, men sint over at kystvakta og andre ikke grep inn og reddet enda flere. Tutti governanti europei, tutti però, si dovrebbero mettere una maglietta nera con su scritto vergogna, perché è vergognoso quello che stanno succedendo, l'indifferenza totale. Intanto la gente muore e poi noi la andiamo a raccogliere in mare.